sin medicin. Er så godt som morgen. Genial. Ja vel. Men det har vært svært gal medisin. Men hvis vi gjør slik, kan vi kanskje få Nobelprisen i kjemi. Genial. Ja vel. Ja, men høna har vært opphundet før. Ikke også. Ja, men høna kom først. Nei, herre, hold fred. Fred! Vi kan få Nobelprisen i fred. Fredsprisen? Fredsprisen i hva da? Da gjør vi bare slik. Genial. Ja vel. Mine herrer, her kommer prisen. Men vi kan ikke få fredsprisen for den der. Et øyeblikk. Slik, for nå kan vi få Nobelprisen i økonomi. Ja vel. Genialt. Ja vel.